Hei tid, Janus Ferdive. Jeg husker jeg har stått at tåsa litt synder om gasslåna til Boyle. Gasslåna til Boyle, hon vil brukt ta i man hever et lums en ballon som flyter seg enten opp eller nyer og i kjekkved eller vattnet eller er væska. Og så kan man finne til hvordan stor hun hvis man flyter henne og òsne av hver en trusjoner eller hver en duipjoner og ta man tåsar om lovna til Boyle så det så løsner at lovna til Boyle hvis man skriver han i tekstet så er det glunta sier til at ui en uilate vi brøydlige rumt øvått samband mellom rumt og trust til å vekse rumten som minkar truste og øvått og hette galtande tar man tåsar om at hiten ikke brøytest, støvur. Og tar man tåsar om lukningsna, så det veldig viktig å minnes til at han brukar P til truste, eller trust, og V rumt for volumen. Hva så konstanteren? Hitt har vi til nere her som jeg tekna, jeg vet ikke hva det skip, og så har vi en ballon i støv og 8, ja, så sutja vi til at ui støv og 8 som vi sutja her ser vi til at P8 ganger V8 til konstant og hvis så vi til det som ballonene og en støv ja, men så P2 ganger V2 den neste støven det vil si at det enten fer nyer etter eller opp etter eller hver fer men hvis det er likvi konstant ja, så kunne vi se til hese på frimlander sammen, så løsner at vi får P8 ganger V8 vil så det samme som P2 ganger V2. Og hvis vi så husker oss til at det okkur som vi ikke kjenner kanskje rumtene, eller kan bare takke rumtene, det V2 som vi ikke kjenner, ja, så kunne vi fære og brøyta lydsynder på frimelen, så flytta lydsynder enn dag, så nice. Så kunne vi bare sette støv 2 hesmøyen, til å si P2 ganger V2 det samme som P8 ganger V8. Ta vi til vi så frimlander gjør, men så videre vi nok får vi einfaldare rockning, eller vi rockner reglene, finnes rumt 2 til at det er sånn rumten som løyter etter å standa ansammel. Og for å flytta P i rom, ja, så sørger vi at vi skulle dividere vi P2 og hesarsøyene, og vi må se om det gjør det samme hinnarsøyene for å få det å passe til oss. Vi heser noen, ja, så ganger P2 ut med P2, og etterstendet så frimelen at vi tar V2 rumt 2 P8 ganger V8 dividerer vi P2. Hugsa vi så et døme som vi kunne prøve å råkne på. Så kunne vi si til at ut fra teknikken vi har fra skipen så kunne vi si bare stortlegger at P8 til nere 20 meter til å si at det 2 bar og rumt 8 støv 8 ta ballonen ja, det kan si 13 litrar og ballonen hon flyter seg nyer av et dype som 20 meter nei, 20 meter hon får nere av 25 meter og her trustet 3,5 bar så spørningen hvordan blir det så? Jo, vi takker bare å minnes til hendan her frimelen som vi funnet fram til Johanne. Og hvis vi ser til inn i tannfrimelen, vi tog vitane som vi nå har, ja, så sørger vi til at rumt 2 lik vi trust 8 som 2 bar. Ja, falta vi 13. Ikke 12, 13. 13 og dividerer vi til 17 truster som 3,5 skulle det være. På andre måten kunne vi så finne fram til, hvis vi
Trustar det inn her. Det kjøtt. Det 6,4 liter. Så snart har vi funnet fram til vi hese for noen at hentan ballonen hon flytter seg fra støv 8 her og så nyer til støv 2 og så har vi drokna til velja lattligan i her i. På handamåten kan man så finna fram til trust 2 hvis duipe, hva duipe hever noen avvisa stødd og så videre. Så man kan flytta akkurat som man har tørva. Allt annat på hos spurningar jag har. Så kan man bruka gaslåna till boil. Tack för det.